Bye. Nei, svartsvidde helvete! Hva skal vi gjøre med det her? Jeg blir forbannet! Ja, det kan jeg høre, altså. Hva pokker? Det er helt umulig, jo! Han har laget det forbanna møkka-dritten her, ass. Det er ikke noe vits å gjøre den ene ulldotten så forbanna vanskelig å få, er det det? Ta med chestplate og boots til meg. Fanken, ass, så forbanna zombie. Hvorfor? Det er ikke noe vits! Ta notater! Det er ikke noe vits å gjøre det så forbanna vanskelig. Møkkagreiene er vanskelig nok å samle om det hadde vært peaceful for svartsvidde. Hvorfor skriker du ta notater? Han idioten må ta notater. Vi trenger den ene kvartsblokka, ikke sant? Åh! Jeg blir så synd nå! Nei. Men jeg har ikke noe med! Hva f*** skal jeg rappe om neste gang da?! Det er jo ikke mer å rappe om! Jeg har rappet om alle tingene som finnes! Det er ikke flere ting å rappe om, Henrik! Nå har jeg den her, og så har jeg en episode til. Nei, ta den her, da avslutter vi den kukk-episoden her. Bye.